Hallo, dere. Jeg har lenge tenkt å si noe om kampanjen MeToo, om seksuell trakassering. Jeg har også opplevd mye av det. Jeg opplevde det til og med da jeg var 16 år og var med på Idol. Og jeg har liksom holdt kjeft om det og sånn. Men det her er kanskje fjerde eller femte gangen jeg hører at folk kødda om MeToo, hvor de gjør det til en spøk, i hvert fall menn, hvor jeg hører at det blir sagt at kvinner overdriver, og ja, nå kan man jo ikke gi folk en klem en gang. Jeg hører sånne dumme uttalelser sånn som det, og det vil jo si at selv om folk har fått det med seg, så blir det fortsatt litt sånn gjort narr av. Og det skjedde faktisk med meg på T-banen i dag. T-banen bremset litt, og jeg falt litt bort i en fyr. Og så sier han liksom, hashtag MeToo, liksom. Og haha, nå seksuelt trakasserte jeg han fordi at jeg kom bort til han. Og da ble jeg såpass forbannet. Det er veldig bra at folk sier at det er nok, vi orker ikke mer. Jeg var selv med på en kampanje hvor vi skrev under om at hvor vi har jo opplevd seksuell trakassering i musikkbransjen, og det var over 700 jenter og kvinner som skrev under på det. Det var så masse historier der. Det var så fælt å høre. Og det som er kanskje det verste, det er det at det er så vanlig. Man er så vant til at man ikke blir respektert på samme måte og sett på som et objekt. Det er i 2012, da jeg bodde i LA. Da hadde jeg møtt en stor produsent på denne tida. Jeg syntes det var kjempekult at han ville jobbe med meg, og han hadde hørt på hva jeg hadde gjort tidligere, og syntes jeg hadde talent, og vi hadde vært i studio og sånn. Andre gangen jeg skal ha meg i studio til å gjøre ferdig den låten jeg hadde skrevet, kommer han og skal hente meg, bare jeg kan plukke det opp på veien. Sitter på meg til det jeg tror er på vei til studio, og så kjører han hjem til seg. Og jeg bare, ok, har du et hjemmestudio? Det er her vi skal. Og jeg har så lyst til å tenke og tro at han skal plukke opp noe, eller... Men nei da, han skulle bare vise meg soverommet og prøvde seg på meg. Jeg var interessert i å jobbe. Men da jeg sa nei til å ligge med han, og sa at jeg ville hjem, da ble det ikke noe mer samarbeid da. Jeg synes det er dritskipt å si, men han fyren på T-banen spøkte bort det at jenter blir trakassert og voldtatt. Og det synes ikke jeg var kult. Jeg har jævlig dårlig humor selv. Jeg bannes og jeg har grov humor. Men akkurat det synes ikke jeg var gøy da. Fordi det er så mange jenter som lider. Altså har det ikke noe å si. All den harde jobbingen, alle de timene man øver, alle de låter man skriver, er det som har noe å si om at jeg skal få en mulighet, er at jeg ligger med en. Altså, det er så jævla feil, det er så frustrerende. Vær så snill, ikke kødd med det her. Jeg vet ikke om det er mange som blir å se på denne videoen. Men dere som ser på, ikke bruk hashtag MeToo som en kødd. Ok, jeg vil bare si hva jeg føler. Jeg vil si at jeg føler med dere som har kjent på seksuell trakassering, og som har kjent på å bli urettferdig behandlet fordi du er kvinne. Takk for meg.